siden jeg har laget en vlogg. Og jeg bare, jeg har savnet å holde dette kamera. Ok, så som dere kan se, så er det da X Games. Kvinner 17-30 og menn 19-15. Og det gleder meg skikkelig til å se. Og det er da finale i Slopestyle i ski, så det gleder jeg meg til. Og en liten oppdatering i hagen er at railen er der, men den andre er helt snødd igjen. Altså, det har snødd så utrolig mye de siste dagene. Og jeg har ikke filmet noe klipp i hagen med det her kameraet. Så jeg tenker egentlig at jeg skal gå ut nå, måke vekk snøen, og egentlig prøve å raile litt. Først må jeg mekke litt mat, så let's go! Ja, da, nydelig kombinasjoner. Inn mot dette høye gelendret da. Ja, nydelig. 4.50, ja. Store problemer med det i dag, Chili. Kommer inn, svip, sklir over øksa. Kjøres. 900. Ja! Da får dere kanskje opp en meter til. Det kan hende det blir gull for kvinner. Og det er det vi venter på nå. Let's go! Fy fader, ass! Det er helt rått, ass! Yes, ass! Blue Slab Park. It's Blue Slab Park, man. It's fucking Blue Slab Park. Hey! Got these Ray-Ban shades, kinda look like something landed with rack. It seems like now I got a couple bags whenever I shop. Louis shoes, polo socks, some name brand dumb shit. Logo never make a man, but I'm still blowing thousands on it. No clue what I'm calling my album. Fans be at my band screaming, calling me Malcolm. Never knew the outcome, be this much cash now. Bank account. Og også da jeg har kommet inn, og pizzaen ser klar ut. Så da skal jeg egentlig bare ta ut den her. Så da har jeg da Grandis her, det nye med kjøttboller, Pepsi Max, og nå skal da Øystein Bråten kjøre, tror jeg. Ja, Øystein Bråten skal kjøre. Så det blir utrolig spennende. Klarer vi å få et til gull? Det hadde vært utrolig heftig hvis vi fikk enda et gull. Ja da. Bare den første. Oh, yeah.